Vi så på noen generelle egenskaper ved denne maximum likelihood estimatoren i forrige time. Skal ta det litt mer med det, og så skal vi se på noen eksempler igjen der vi bruker det vi har sett på her. Gå tilbake litt til dem vi har eksemplene vi har sett på allerede. Den her kovariansmatrisa, den her V-en, den asymptotiske kovariansmatrisa. Når vi skal finne den, så er det noe som heter, vi må definere noe som heter informasjonen eller Fischer-informasjon i en observasjon i, som er det her, definert som minus forventninger av den dobbeltderiverte log likelihood-funksjonen. Det er en symmetrisk k ganger k-matrise, der k er antall parametre. Vi skal ikke gå noe mer inn på hvordan det her, hvordan man kommer fram akkurat til det der. Men vi har videre det som kalles gjennomsnittlig informasjon. For et sample på n, så har vi da igjen akkurat det samme, bare en. Du deler hvert informasjonsbidrag på 1 over n. Vi skal bruke det her litt senere. Vi har også det som kalles grenseinformasjonsmatrisa, som er rett og slett den her gjennomsnittlige informasjonsmatrisa når antall observasjoner går mot uendelig. Og under noen regularitetsbetingelser og så videre som vi ikke skal bry oss noe om, så er kovariansmatrisa til denne MLE-estimatoren den er den inverse av denne informasjonsmatrisa. Og selvfølgelig, når vi har begrenset, vi har jo aldri uendelig antall observasjoner, det er alltid en n, så vil vi ofte vil bruke den gjennomsnittlige informasjonsmatrisa med innsatt med de MLE-estimatene som vi har. Og igjen så er denne den andre deriverte av denne log likelihood-funksjonen, altså fra her, den andre deriverte av den, så den er avhengig av det som kalles kurvaturen til denne log likelihood-funksjonen. Vi skal ikke gå noe mer inn på det heller, den er greit å bare vite. Og det viktigste egentlig med den her, det er at det her, den informasjonsmatrisa invers, den lavere, hva skal vi kalle det, lower bound, en lavere grense for den her asymptotiske kovariansmatrisa, den kan ikke bli mindre enn den. Og det er ofte blir kalt Kramer-Rao, lavere grense. Så den er rimelig viktig, og det er ofte når det kommer til den MLE-estimatoren, så vil vi ha kovariansmatriser som ligger ned mot det. Så vi har jo sett tidligere, eller sett og sett, vi skrev det opp i alle fall, at den er effektiv, altså den som har minst varians. Så jeg tror jeg slår av den der, så vi får bruke hele tavla når vi skal gå gjennom noen eksempel. Så vi kan se hvordan vi kan bruke det her til å lage både tester og konfidensintervall. Vi går tilbake til det eksempelet der vi hadde alle de ballene, de røde og de blå ballene, der vi hadde YI var lik 1 dersom den var rød, og YI er lik 0 dersom den var blå.
Og vi hadde, vi satte opp den lag-lydfunksjonen, og så det også den log-lydfunksjonen, og den vi skal ta utgang fra. Så den lag-lydfunksjonen, ja, vi kan ta lag-lyd-bidraget, det kan vi også gjøre, fra hver observasjon, yi. Log p pluss 1 minus i log 1 minus p. Det er bidraget til hver enkelt observasjon. Enten så er den her 1, eller så er den her 1. Det er sånn det er. Og vi kan jo se at hvis vi... Vi kan starte med å derivere den, det er det vi må uansett. Så d log li, men selvfølgelig med hensyn på p, og vi får yi over p pluss 1 minus yi. Det blir vel minus, tenker jeg. Over 1 minus p. Det er da den deriverte av det her, den her log-likelihood-bidraget. Og hvis vi husker litt tilbake her, så er jo det her rett og slett, oi, tok av den. Det her er jo rett og slett score-funksjonen i det tilfellet her. Kanskje vi tar en ekstra en, så vi ser at den er ekvivalent til det som vi har definert den for den her. Og vi vet jo at dersom vi tar forventninger av den, vi vet jo hva forventningen til yi, det er vi som har definert hva den er, så den er jo p pluss forventningen til 1 minus y, det er jo 1 minus p, 1 minus p er lik 1 minus 1, er lik 0. Det er jo greit, det er jo det vi ønsker med denne estimatoren. Videre så skal vi se på den forventningen til den andre deriverte, minus av den andre deriverte. Hvis vi husker tilbake 5 minutter, så er det det vi kaller for informasjonen, og den vi bruker for å finne kovariansmatriser til parametervektoren. I det tilfellet her så parametervektoren er bare en parameter, så kovariansen vil jo være en skalar. Men i alle fall så har vi at det blir jo da minus, ja, derivere den, så blir det minus i over p i andre. Og den siste vil jo også bli minus 1 minus i 1 minus p i andre. Så da er det bare å ta forventninger på den. Igjen så vi vet den. Det blir at vi får p over p i andre minus 1 minus p over 1 minus p i andre. Og det er 1 over p minus 1 hvis man trekker sammen leddene til slutt. Og det der er da informasjonen i det tilfellet her, og da vet vi, sånn som vi har, uten at vi har bevist noe som helst, men vi har jo i alle fall sett det, hva variansen blir i det tilfellet her.
Variansen er jo informasjonen av theta invers. Den inverse av det der er jo bare 1 over 1 p, p minus 1, eller ikke p, p minus 1. Det er jo det som er variansen i det rimelige, enkle eksempelet her. Så da kan vi si akkurat hvordan denne MLE-estimatoren for P er fordelt. Vi vet jo at vi hadde noe sånt, rota av n, p hat minus p. Det skulle være normalfordelt med 0, og p 1 minus p da, i tilfellet her, når variansen er sånn som er gitt her. Og da ved å normalisere det her, så kan vi kjøre tester på denne parameteren, lage oss konfidensintervall og så videre. Så vi trenger ikke denne noe mer. Men utifra det her, så får vi det som kalles en testobservator. P hat minus P0. Vi har jo en eller annen H0 selvfølgelig, at P er lik P0. Over standardfeilen til P hat. Standardfeilen til p hat i det tilfellet her, den er jo bare flyttet over, så vi får rota av variansen, som er standardavviket da, selvfølgelig, over rota over hele uttrykket her da, over n, som vil være standardfeilen. Og det er jo rimelig rett frem og regnet den. Og da vet vi jo at den her, når vi skriver den på den formen her, så er den her i alle fall asymptotisk, så er den jo normalfordelt 0,1. Det er jo derfor vi gjør det på den måten her, og får den her normalisert med den standardfeilen. Så da kan vi lager for eksempel et 95% konfidensintervall for p-hat. Det vil være den p-hatten vi regner til maksimum likelihood-estimatet, minus 1,96. Det er den som ikke sikkert skjedde mange ganger før. Den er 2,5% persentilen i standard normalfordeling. Gange standardfeilen til p-hat, og p-hat pluss 1,96 standardfeilen til p-hat. Så da har man et konfidensintervall for den p-haten, og dersom, sånn helt intuitivt, da, så dersom null er inkludert i det intervallet, så kan vi jo ikke si at parameteren ikke er ulik null med den konfidensen vi har valgt her. I det tilfellet her så er det jo litt annerledes. Man må jo vurdere hva slags problem man faktisk driver å løse før man tar sånne avgjørelser. Dersom vi har holder på å trukke baller, og vi har i hele tatt trukket opp en rød ball, så vet vi jo at P ikke er null. Den må jo være over null. Det må jo være en eller annen andel røde baller. Om den er 1 over n, så uansett, den må være over null. Men selvfølgelig det er litt annerledes når man snakker om
snakke om type forventning i en normalfordeling og så videre, som kan både være positiv og negativ. Her er jo P-en må jo være et tall mellom 0 og 1, det er jo en sannsynlighet. Så det er i alle fall konfidensintervallet, og man kan da løse ut ifra det vi har gjort her. Det er rimelig rett frem egentlig. Du kan prøve å si at du skal lage et basseng med baller, men man kan bare dikte opp noe tall og prøve å regne ut og se om man får det man mener er fornuftige resultat. Det er ikke... Jeg tror det står et talleksempel i boka også, akkurat på det her. Som sagt, det her er så, å si, så enkelt maximum likelihood kan gjøres. Det kan gjøres enda enklere hvis man tar helt trivielle eksempel. Men det her er et rimelig greit eksempel. Jeg anbefaler dere å se litt gjennom det hvis det står i boka også. Det er mange, man kan konstruere mange sånne enkle eksempler og prøve å få litt forståelse av maximum likelihood. Men nå skal vi skal litt videre på den her generelle lineære regresjonsmodellen som vi hadde pluss epsilon i, der vi antok at epsilon i, den var n i det, 0 sigma i andre, altså da alle var normalfordelt og uavhengig, normal og uavhengig fordelt, med forventning 0 og varians sigma i andre. Og vi hadde den her log likelihood funksjonen som vi så på sist, eller sist time. Vi skal se litt på det her, vi har skrevet opp igjen så vi har det med oss. Da dropper jeg den likelihood-funksjonen, skriver rett opp log likelihood, som da er en funksjon av beta og sigma i andre, variansen til de her felledene. Vi vet at det er summen av alle de individuelle bidragene fra hver enkel observasjon. Og hvis vi regner ut det her ved å sette inn den normale tetthetsfunksjonen og så videre, så fikk vi minus en halve logaritmen av 2 pi sigma i andre minus en halv summa 1 fra i til n y minus x i transponert beta i andre over sigma i andre. Det var det vi hadde som log likelihood funksjon når vi så på den her. Vi skal dra det et steg videre. Vi skal starte med å se på den her score-bidraget, eller score-funksjonen. Og hvis du husker, så var hvert av dem her definert som og derivert på theta, som er parameteren. Så i det tilfellet her da, så får vi jo, vi har to parametre kan vi si da, vi antar at vi ser på
beta som en og sigma i andre som en. Så vi får som første, så får vi jo d log li. Den er jo en funksjon av beta og sigma i andre vi dropper. Det er for enkelhetens skyld nå. Del beta log li del sigma i andre. Så har den vektor med to parametre, eller to med to komponenter. Og vi finner at den første, den er derivert med hensyn på beta. Vi gjorde alt det her sist time, men det blir jo den her da, i tilfellet her, så det blir vi del beta minus en halv i minus x i transponert beta i andre over sigma i andre, som igjen er derivere det her med kjerneregel, trekke ned totallet, vi får en minus fra der, så vi får i minus x i transponert beta x i utenfor over sigma i andre, som er score-bidraget. Det er den komponenten av det score-bidraget. Og den her, del sigma i andre, så var det et eller annet her. Det er litt sånn, det blir litt langt, det har ikke nok plass på tavla å regne ut her, men igjen, vi fant ut sist at det var minus en halv sigma i andre, pluss en halv i minus x i transponert beta i andre over sigma i fjerde. Så det her er score-funksjonen i det tilfellet her, og vi kan bruke den til å konstruere den her informasjonsmatrisa. Jeg tror vi dropper det i dag, og gjør det heller når vi skal se på testene i morgen. Men sånn, vi kan generelt bare sette opp det her forholdet da, mellom informasjonsmatriser, beta, sigma andre i det tilfellet her. Denne forventningen, si av beta, sigma andre gange si, beta, sigma andre, transponert. Når vi gjør det her, så må vi jo bruke en del egenskaper ved denne normalfordelingen, som at den har forventning 0, den har varians sigma i andre, og den har tredje moment, altså forventning epsilon i tredje i, er 0. Det er kjent resultat ved en normal standard normalfordeling. Og uten at vi går helt gjennom akkurat hvordan vi gjør det for denne modellen her, det blir litt teknisk med matrisemanipulering og så videre, så får vi at fordelingen til de her estimatorene, som er det vi er interessert i, vi skal jo gjøre inferens på dem her, vi skal jo se om vi kan sette noen lik null og så videre. Det er det som er målet vårt, det hele tatt når vi estimerer parametre i en modell. Vi skal prøve å forklare noe. Så beta hat minus beta
Den går mot en normalfordeling. 0. Sigma i andre. Og en invers av denne matrisen som vi har vært borti for noen uker siden. Når vi så på OLS også, der denne sigma xx-matrisen, den er grensen når n går mot uendelig. Oi, det ble veldig trangt her, altså. N går mot uendelig av 1 over n. Summen da fra 1 til n, xi transponert. Det er den vi har sett på tidligere også. Og den her, sigma i andre estimatoren, den vil også være normalfordelt med forventning 0 og varians 2 sigma i fjerde. Så det er sånn generelt hvordan man vil gjøre estimeringen. Jeg satte ikke opp selve estimatorene sigma hatt og beta hatt, de så vi i forrige time. Den her var jo akkurat den samme som i OLS, og den her var nesten det samme. Vi delte for på n i stedet for n minus k, så den var litt forventningsskjev. Men vi vet også at når n går mot uendelig, så var den konsistent, altså at den går mot den sanne verdien. Det er jo en egenskap ved denne her maximum likelihood-estimatoren, som er rimelig kjekk å ha med seg og være klar over når man skal gjøre estimering. Så det tror jeg det vi skal ta om maximum likelihood i dag. Hvis det ikke er noen spørsmål, så tenker jeg vi avslutter. Så skal vi se på tester i morgen som baserer seg på det her. En del, som sagt, har dere vært borti allerede i eViews uten å nødvendigvis forstå hvordan de er konstruert. Vi skal gå gjennom dem mer nøye i morgen og vite hvordan man da konstruerer sånne tester. Så da tror jeg vi sier takk for i dag. Yes.